Mitt navn er Stein Otterborg, og jeg er 17 år gammel og spiller guard. For eksempel gruer dette noe, så liksom bare spiller basket, så blir det, så er det, glemmer du det, det er som det er en veldig god følelse. Det som digger er hvis du ligger under, og så tar du det igjen, liksom, og det blir jevnt, og det er slutten av en kamp, det er en god følelse. Altså, det er kanskje det beste jeg vet om.